Hei mennesker, Thomas her. Lagde en videoblogg i går som har blitt slettet fordi at det var litt tekniske problemer. Og da tenkte jeg at, tja, hvorfor ikke bare lage en helt ny igjen? Så hei, for dere som ikke så videobloggen min fra i går, så er dette min nye leilighet. Litt rotete, vi jobber med å få flyttet inn, og da det er, altså, nå bor jeg akkurat nå med Alex, og Alex skal flytte ut om 15 dager, og da kommer OC og flytter inn, så det er litt sånn hektisk, kaotisk, regner med at det er rundt en 20 dager der jeg virkelig kan føle meg hjemme i leiligheten og fått alt på plass. Men jeg har flyttet til min stua, jeg har det fint, jobb er helt herlig for tida, storkoser meg. I kveld skal jeg gjøre noe som så mange som jeg har fortalt til har vært veldig rart. Jeg synes det er veldig spennende, så det er gøy. Jeg spurte på Twitter, er det noen jeg ikke har møtt som har lyst til å invitere meg på middag? Ikke fordi at jeg nødvendigvis trenger at noen lager mat til meg, selv om jeg for så vidt gjør det også. Men fordi at det er veldig gøy å møte nye mennesker og sette seg i situasjoner man ikke har vært i før, og på en måte utfordre seg litt selv. Så i dag, nå om en liten time, så skal jeg til... Til en jente som heter Helene, og har aldri møtt henne før, vet ikke hvem, og jeg vet ingenting om henne. Jeg har latt være å google henne, kanskje var en seriemorder, hvem vet. Men i hvert fall, hun og tre av hennes venner skal møte meg. Vi skal spise middag sammen, være sosiale, kose oss. Som sagt, aldri møtt noen av disse menneskene. Man må hive seg ut i det, og på en måte få møte så mange som mulig. Så et gøy litt eksperiment, og hvis det fungerer bra, så har jeg lyst til, lyst til å gjøre det flere ganger. Så håper jeg at det er god mat selvfølgelig, og at det ikke er fisk, det liker jeg ikke. Helgen min kommer til å bestå av, da i morgen skal vi ha personalfest på Busy Marketing, kjempegøy. Opp til David, sjefen min, og se på huset hans og sosialisere oss og ha det hyggelig med kollegaer. Veldig skeptisk til at det skal lages kun fisk til mat, men får vi spise noen poteter eller noe sånt. Og lørdag så er det innflyttingsfest nummer 1 her i denne sjappa, så da må det vel se litt mer ryddig ut. Og planen er da at når OC flytter inn rundt den 15. 16. 17. så blir det innflyttingsfest nummer 2. Det var meg. Følte jeg var veldig flink til å skravle i dag, men det er jo bare hyggelig. Håper dere har det veldig fint. Kan også nevne en bisetning, hvis det ikke er den bloggen du ser dette på. Jeg har startet med en egen lille personlig blogg for liksom mer sånn Thomas-ting, mer enn jobb-ting. Sosialethomas.no heter det. Så gjerne les den også hvis du er interessert i å vite litt mer om meg som person og hva jeg gjør, og litt sånn litt rosa blogging, nesten rett og slett. Det kommer ikke til å bli dagens outfit-bilder, men det kommer nok til å være mye om i dag har jeg gjort det her, det her, det her. Så det får du i hvert fall sjekke ut hvis du ønsker det, sosialethomas.no. Og da ønsker jeg bare dere en riktig god helg. Håper dere har det kjempefint. Ta gjerne og fortell meg hva du skal gjøre helga i kommentarfeltet under, og så prates vi plutselig. Det kommer flere Thomas svarer etter hvert og litt sånne ting, men det er så mye å gjøre på jobb at jeg ikke kan komme på pusten nesten for å tittre. Men jeg må ta mer tid til å blogge. Jeg er glad i blogge. Jeg kjenner meg godt inne med når jeg får lov til å uttrykke meg og snakke. Så jeg må få bli flinkere til å prioritere bloggingen min. Men nå har jeg plappret lenger enn jeg regner med mange av dere har giddet sett. Thomas signing off. Ha det fint. Kjære bæs.